Restaurant- og matfaglinja på Frøya videregående skole arrangert julebord for elever med inviterte gjester. Elevene hadde I ukesvis blitt drillet I hvordan lag fest mat. Så skjærer den sånn, sier den sånn, så bretter den ut, så krydder den, så ruller den sammen, så legger den I laken. Sånn det, og det legger den. Hvor langt det? Et døgn. Det to døgn. Og nå var tidspunktet kommet for å bevise hva de har lært. På bordet stod de lekkereste kaldretter, varmretter og selvfølgelig dessert. Her har du lammerull, den har du laget selv. Så ribbesylte, den har du laget selv. Du har alt det du har laget selv. Så sylterull. Og så det kalkun I skiva. Der har du en valdorf. Prosessen hadde elevene stått for selv. Fra ferske råvarer til ferdig produkt. Maten smakte nydelig, og om det skulle være noe tvil, så fikk elevene bestått.